Jeg har ei mårfelle her. Bakkefella som er nedsnødd. Som jeg nå må rense opp i. Der er den. Grave den fram. Og så har jeg litt bifangst der. En nøtteskrike som jeg tok opp i skeven. Skal jeg legge noe godlukt og greier rundt, men først må jeg grave den fram da. For jeg vet at målen er her. Så nå er det om å gjøre å få den til å komme til den der fella her da. Så nå gjør jeg den bare klar, ja. Nå driver jeg oss og gjør i stand mårfella her i nærheten. Så jeg har tatt den bifangsten, den nøtteskrika, den ligger jo der. På den siden så ligger noen fjære greier der. Skal vi ta på noe godteri. Sånn. Og så skal jeg ta noen bringebærsyltetøy. Bringebærsyltetøy også på nøtteskrika. Og til slutt så tar litt honning også. Fint skal det være. Der. Bare ta en tampong da. Der. Sånn. Så får det være. Ja, jeg kan ta. Ja. Det får være sånn. Det får være bra. Ser du det oppi her nå? Dette er farlig, vet du. Dette er en Belair 160-felle da. Som er stående her. Litt større enn de andre. Nå er jeg oppe med revebåsen igjen. Jeg har justert kameraet litt da. Skal bare se på retningen før jeg setter det på. Og så ser jeg på naboen her da, som lå i den der mårfella. Skal jeg legge den. Nå la jeg den abboren inni der. Nå har jeg lyst til å ta noen søtingsstoff her også, ja. Bare sånn for moros skyld, og så se. Se om det er noen dyr som reagerer på det. Men som du ser, abboren ligger jo helt inntil der da. Bare sånn akkurat i kanten, så andre dyr kan gå inn og ta den med seg. Det gjør ingenting det da. Neida. Nå er dagens gode gjerning gjort. Vårfylla, spent opp igjen. Lagt noe godlukt her, og litt forskjellig. Så det blir jo da spennende. Nei, men nå er det jo snart fotball. Så får man gå inn og varme seg igjen. Det har blitt litt bedre nå utover dagen. Temperaturen har jo steget litt da. Så. Ja, men jeg har gjort økta mi ute nå, altså. Det vil jeg si. Nei, men du,